Anvendt statistikk. Vi er på kapittel 8 om estimering og konfidensintervaller, og skal se på her konfidensintervaller og endelig faktisk regne ut de numeriske verdiene og også analytiske verdiene av konfidensintervall. To begrep. Vi har i kapittel 8 estimatorer, og vi har konfidensintervall. Det er de to hovedbegrepene i kapittel 8. Når det gjelder estimatorer, så har vi da sett på et eksempel der vi skal estimere parameteren P, og det gjør vi med gjennomsnittet over den aktuelle stokastiske variabelen, i dette tilfellet X. Og når det gjelder konfidensintervall, så deler vi det opp det i tilfellet for store N, som vi kaller asymptotisk konfidensintervall, og små N, det vi kaller eksakt konfidensintervall. Det vi skal se på her, i denne videoen her, er altså store N, og regne ut konfidensintervallet for P, altså theta lik P da, det er den parameteren vi skal se på her, og regne ut konfidensintervallet for P. Og da får vi endelig da disse tallene her, og i tillegg til det så får vi altså dette analytiske uttrykket, og det er det som denne videoen her dreier seg om, å komme frem til disse her uttrykkene og disse her numeriske verdiene. Og da ser vi også at å visualisere det intervallet her, det har vi da gjort flere ganger ved hjelp av dette grønne konfidensintervallet i forbindelse med P. Og det er da sånn den Bernoulli-fordelingen ser ut, som der vi har en ukjent P, men som vi nå har greid å gjort et estimat for, og vi har greid å sågar også å lage, eller skal gjøre det nå, et konfidensintervall for P. Da starter vi å se med et eksempel på et asymptotisk, altså store N, konfidensintervall for P. Vi har den stokastiske variabelen XI, som er 1 for det tilfellet når pasient I blir frisk med en sannsynlighet P. Og den har verdien 0 hvis pasienten ikke blir frisk, og det sannsynligheten assosiert med det er da 1 minus P. P er her da den ukjente sanne suksessannsynligheten for at pasienten blir frisk. Og vi husker at vi gjorde et forsøksrekke på 100 personer og fant mange enere og nullere, der 1 da betyr frisk og 0 betyr ikke frisk. Så dette her er vår forsøksrekke. Da ser vi også at vi har da, når vi regner ut da gjennomsnittet av det her, og du ser at det er det som er, vi regner ut her gjennomsnittet, da ønsker vi å være 95% sikre på at dersom P-en er innenfor da lower bound og upper bound, så er vi med 95% sikre på at vi er innenfor den sanne verdien for P. Og der tilhørende også X-fordelingen er vi da 95% innenfor. Vi har nå de vanlige antakelsene som vi har, nemlig at forsøksvariablene de er da samme utstyrt med samme uavhengige sannsynlighetsfordeling som populasjonsvariabel, og som i dette tilfellet er da Bernoulli-fordelt, fordi at det er ener eller nuller, og det er da Bernoulli-fordelingen. Den ser sånn som dette her ut. Så det er den P-en her som er det vi skal prøve å lage et konfidensintervall for. Oppgave A. Finn et asymptotisk konfidensintervall, lower bound og upper bound, for den forventningsrette estimatoren for p-hat, for hat er da estimator, og der den hat-estimatoren er da en funksjon av de 100 stokastiske variablene som vi har, og det er vi da sett den lik snittet, og det har vi regnet ut tidligere, at denne er forventningsrett, så dette er en god kandidat til en estimator. Og vi skal bruke signifikansnivået 0,05. Da vet vi at det vi ser på i dette tilfellet er altså at vi ser på at arealet her skal være 95%, og da ser vi også at vi har store N vi skal se på i det tilfellet her, for det er det asymptotiske. Og det er dette her som er da bestemmelsesligninger, som bestemmer da LB og UB. Det er da denne ligningen her, slik at det grønne arealet der er vi innenfor med 95%.
Det betyr at den der er 2,5%, og den der lille halen på slutten der er også 2,5%, på en sånn måte at det summeres opp til 100. Løsning. Vi bruker da definisjonen for asymptotisk koeffisientintervall, og det husker vi var at sannsynligheten for P skal ligge mellom lower bound og upper bound med sannsynligheten 1 minus alfa. Da bruker vi estimatoren vår, som er p-hat-estimatoren, som er da en funksjon av de stokastiske forsøksvariablene, som er da gjennomsnittet. Og det gjennomsnittet er da bare gjennomsnittet av de stokastiske variablene delt på n. Den vet vi er forventningsrett. Det har vi regnet ut tidligere, så nå går vi bare veldig raskt gjennom det, siden vi har gjort det før. Da vet vi at vi bruker at den stokastiske variabelen p-hat er gjennomsnittet. Vi tar gjennomsnittet og gitt ved det uttrykket der. Da vet vi ved hjelp av regnereglene at 1 går dit. Og vi vet også da at hver enkelt av dem er per antagelse da lik bare my. Hver enkelt av dem er da lik p. Og da blir det n stykker av dem som summerer av n. Så da går den n der mot den n som er i kjelleren der, og består igjen bare ved p. Dette har vi gjort flere ganger nå, det er derfor jeg går gjennom litt raskt, for det er et resultat vi trenger for å kunne løse det vi skal, men det er bare en ingrediens og verktøy for å gjøre det, da. Så derfor går det litt raskt gjennom det. Tilsvarende for variansen, denne variansen for p-hat, det er da setter vi inn for x der, og da bruker vi at varians, setter vi den inn der, så må vi bruke regnereglene, og at de faktisk er uavhengige, nemlig nå bruker vi den overgangen, derifra til dit, da bruker vi eksplisitt i det, altså uavhengigheten i forbindelse med variansen, for dette er en variansen av sum av stokastiske variabler, da forsvinner korrelasjonen, husker vi. Jeg går fort gjennom dette her nå, for dette er et resultat som vi trenger for variansen til estimatoren for å kunne løse oppgaver, og dette her har vi gjort flere ganger i andre videoer, så spør meg på Teams om dere er litt usikre på dette. Så det resultatet der, og det resultatet her, det trenger vi nå i de videre beregningene. Så, selv om de stokastiske forsøksvariablene og populasjonsvariablene er Bernoulli fordelt, altså at de er sånn som dette, så ser vi at for store n, så vil altså den standardiserte variablen, som er da den her, og det med standardisering har vi hatt om i kapittel 6 og 7, og jeg håper at dere har lest om det, for jeg kan ikke repetere det nå, men det her er bare en stokastisk variabel, som når den der er normalfordelt, så er også setten her normalfordelt. Og da vet vi at forventningen det er P, det var det vi gjorde på forrige side, og at standardavviket, det er da dette her, det var det vi gjorde på forrige side, så nå trenger vi det. Og siden den der er normalfordelt, så er også den kombinasjonen her, Z-kombinasjonen, også normalfordelt, men da med null forventning og et standardavvik. Det er hensiktsmessig å bruke dem, for da kan vi introdusere det med kvantiler. Og med kvantiler har vi også snakket om tidligere, så det kan jeg ikke repetere her nå igjen, for det tror jeg var på kapittel 5 og 6. Og da har vi gått fra X-verden, om du vil, da vi var her, og over til Z-verden, der vi nå snakker om der vi har kvantiler som vi skal se på ganske snart. Og kvantiler, det er liksom dem i Z-verden som er den øvre og nedre grensen her nå, som vi da finner ved hjelp av Excel eller GeoGebra. Og du ser her at her er kvantilen her nå, den er da minus 1,96 her, når vi har standardisert det i Z-verden. Mens kvantilen her, den kjenner vi da, og ved hjelp av Excel, og den øvre kvantilen som er pluss 1,96. Så vi ser her at normalfordelingen, den er da symmetrisk om midten, akkurat sånn som vi mennesker er symmetrisk, at vi er noenlunde symmetrisk om midten her, og da ser vi at det her er kvantilen, altså som tilsvarer da upper bound, og tilsvarer det her da lower bound, så den nedre kvartilen i normalfordelingen kaller vi Z, her nå, og det nede for her, så er arealet da alfa halve, 0,025, og den her er da øvre kvartilen, det er den her nå, og det er da sett 1 minus alfa, som er da sett av 0,975,
Og det er da 1,96 som vi gjør ved tabelloppslag, eller GeoGebra, eller Excel. Så det betyr at vi kjenner den der og den der, lower bound og upper bound, i Z-verden, og da må vi liksom gå tilbake til den normale X-verden og finne et eksplisitt uttrykk for det. Og det er det som er poenget, slik at vi får da upper bound og lower bound som en funksjon av kvantilene, i dette tilfellet Z-kvantilene, for Z-kvantiler er det som er da assosiert med normalfordelingen. Hvis dette gikk litt fort, så kan dere se det flere ganger, eller sette det litt på pause og sånn. Så det er det som er fordelen med å se ting på video. Så la oss fortsette løsningen vår. Dermed så har vi. Da bruker vi bestemmelsesligninger for asymptotisk konfidensintervall, og vi skal ha et nivå på 1 minus alfa. Vi bruker bokstaver nå først, og så setter vi inn tall helt til slutt. Da går vi fra x-verden og over til den Z-verden, standardiserte verden i normalfordelingen, for da vet vi at det er dette som er øvre kvantil, og dette som er nedre kvantil, som er altså størrelser som vi kan finne ved hjelp av GeoGebra. Og vi skal ha nivået 1 minus alfa. Og da ser vi har gått her fra da X-verden, for her er da gjennomsnittet. Der har vi da en upper bound og en lower bound, og det er dem vi også skal finne da i X-verden, om du vil. Men så har vi gått over til Z-verden her ved å standardisere, sånn som vi har gjort nå. Vi har gått her fra X-verden, så har vi gått ned dit til Z-verden. Og Z-verden, hva er det som er fordelen der? Jo, da kjenner vi nedre kvantil og øvre kvantil, for den er da 1,96 og minus 1,96. Så du ser at her er da forventningsverdien 0 på midten, så den ene er negativ, og den andre er positiv. Og det er helt symmetrisk om forventningsverdien, om midten. Så setter vi inn for den setten her, inn der nå, det er bare det vi har gjort. Og så må vi da løse med hensyn på P alene, for det er det vi skal gjøre da til syvende og sist her. Så da bare ganger vi på begge sider med kvadratrota her. Og så ser vi at det er en minus her, altså må vi flytte den over dit. Og det er litt algebra som er fra matematikken, og jeg har ikke tenkt å gå gjennom alle de algebraiske stegene, for at det hører mer til matematikken, men det kan dere gjøre selv, og eventuelt spør på Teams. Så poenget er bare for å vise resultatet her nå. Så gjør vi litt algebra, det er ikke mye algebra, men da ser vi at når vi løser med hensyn på P alene, da ser vi at vi har fått over den setten som stod der, og fordi det står minus der, så må vi gange med minus, og da husker vi fra matta at fortegn, når vi gange med minus for å få bort det minustegnet der, for dette står jo en pluss P her nå, da vet vi at vi må snu ulikhetstegnet, og det er det samme som å flytte en karen der dit nå. Så den som var øvre kvantil her blir nedre på nedergrense, så på grunn av at det står minus der, og vi må gange med minus da, og vi har ulikheter, så snur vi ulikhetstegnet. Så det betyr at den kvantilen som var øverst her, blir nederst i x-verden. Og det er et poeng. Og den kvantilen som var nederst i z-verden, den blir da øverst i x-verden. Så det er et tankekors å huske på, og min huskeregel er at det er en minus der, og da husker jeg den matteregelen. Og da ser vi at det her blir, skal da være på nivå 1 minus alfa. Det betyr at nå vet jeg at dette røde her blir da lower bound, altså den karen der. Og så blir den blå her, det er jo det som står til høyre her, for P, altså innenfor argumentet der, det er da upper bound. Upper bound for P og N, og så er det da lower bound, den røde her, for da P og N. Lower bound. Så da har vi gjort egentlig hele regningen på en side. Ja, det var litt komplisert, men det er da vi har funnet matematiske bokstavuttrykk for upper bound og lower bound, som utgjør da konfidensintervallet. Dermed så summerer vi dette. Vi gjorde det vi sa i sted, dette er bestemmelseslikninger. Vi gjorde en del algebra og fant at den bestemmelsesligningen ser sånn ut, og da gjorde vi bare en identifisering, nemlig at den som står der, det blir jo da denne, sånn. Og så blir den som står her, det blir da den som står til høyre for den, så det blir den. Dermed så har vi konfidensintervallet, som blir lower bound og upper bound. Det er da det her
som er lower bound, og den der, som da utgjør upper bound. Sånn. Da har vi funnet et... Da har vi løst oppgaven, da er vi ferdig med oppgaven, for da har vi funnet et bokstavuttrykk for konfidensintervallet, for parameteren P, som inngår i Bernoulli-fordelingen, når vi har N forsøksvariabler. Og vi skal straks nå sette inn tallene, og det vi nå har funnet et bokstavuttrykk for lower bound 81 og upper bound 94, for parameteren P som inngår i Bernoulli-fordelingen. Altså, vi har funnet en upper og lower bound for den karen der, for denne parameteren der. Da kommer vi til realiseringen. Oppgave B. Ja, før det, en liten ting. Men suksesssannsynligheten inneholder den ukjente sannsynligheten P, så hvordan løser vi det? La meg forklare hva problemet er. Dette er uttrykket vi hadde. Og den karen der, den grønne her nå, den er jo ukjent. Så hvis vi skal sette inn tall, og vi ikke kjenner den, hva skal vi da sette inn for P? Den, altså P er jo like ukjent. Det er jo den som er den sånne ukjente. Jo, da løser vi det på følgende måte. Løsning. Vi setter inn estimator. Estimatoren vår var jo gjennomsnittet. Og da setter vi inn det her nå. Slik at i stedet for P så setter vi inn estimatoren vår, for det er jo den vi har der. Så vi setter inn den P-en der nå. Og i stedet for denne så setter vi inn X der. Den sto jo der fra før, mener jeg. Mens den der setter vi inn her, og den P-en der nå. Og da har vi bare bokstavuttrykk her med kjente størrelser, eller størrelser vi kan finne. Gjennomsnittet kan vi jo finne. Den her, vet vi jo, er jo kvantilen til normalfordelingen, som vi kan finne ved hjelp av GeoGebra eller Excel, og da har vi alt vi trenger, og n vår er jo 100, for eksempel. Og da har vi alt vi trenger, så det her var et litt viktig steg, faktisk. Og derfor så gjorde vi et nummer ut av det, og gjør en egen deloppgave på det. Og da, folkens, kommer vi endelig til numeriske fordelinger, numeriske tallet. Altså. Oppgave C. Finn realiseringen av konfidensintervallet, og det eneste vi skal gjøre da, det er å sette inn tallene i bokstavuttrykket. Løsning. Da vet vi at vi skal ha alfa lik 0,05, det var det nivået vi bestemte oss for å legge oss på, og da kan vi finne i hvert fall GeoGebra, Excel eller tabelloppslag, så finner vi at den nedre kvantilen til normalfordelingen, det er da, når alfa lik 0,05, så blir det alfa halve her, så blir det 0,025 der nå. Det var den lille halen på venstre siden. Den er da minus 1,95. Vi skal finne da den øvre kvantilen, som er da, satt vi inn alfa lik 0,05 der, så får vi da 0,975. Og når vi bruker GeoGebra for eksempel, så får vi da 1,96. Og så bruker vi at realiseringen for estimatoren er da gjennomsnittet, som var da 88. Det var estimatet vårt for den faktiske verdien der. Vi vet ikke om det er den sanne, men det er i hvert fall et estimat som vi har. Og da er lower bound. Da setter vi inn for den der som er 88, den der som er 1,96, og den der n vår er jo lik 100. Og så tilsvarende setter vi inn der for x bar. Da har vi satt inn tallet her, altså først bokstaver, folkens, så tall, og til slutt kalkulator. Da får vi 81. Og så kan vi gjerne ha med 4 desimaler hvis det ikke står noe annet, for det kan være bra å få ha litt presisjon på det numeriske svaret. Så gjør vi tilsvarende for upper bound. Sett inn da, og da husker vi at da var det den øvre kvantilen her nå. Og da ser vi at det var minus den her nå, da får du minus og minus der, så gjør at det er minus og minus, da får du pluss, da får vi 94, så det er den øvre, så det er jo, virker jo helt rimelig, dette her, at den øvre er jo 94, og den nedre 81, det ble rart om det var omvanske til å si, den øvre må jo være større enn den nedre. Så det minus og minus her gir pluss, og blir da et øvre estimat på 94. Så vi tror at
Estimatet er 88, men vi er 95% sikre på at det ligger mellom 81 og 94, den sanne verdien. Og da har vi totalt realiseringen at lower bound, upper bound, det gir da mellom 81 og 94, det er vi 95% sikre på at den sanne verdien ligger i dette området. Så da har vi funnet det asymptotiske 95% konfidentintervallet for vinningssannsynligheten P. Så ser vi her at da er det denne vi har nå funnet et konfidensintervall for. Og fin realisering, det har vi nå gjort. Og da bare oppsummerer dette her da. Det er bare oppsummering at konfidensintervallet er mellom 81 og 94, og der snittet er 88. Da ser vi at den p-hatt her er da 0,88. Den behøver ikke være sammenfallende med den sanne sannsynligheten. Jeg tror ikke den sanne sannsynligheten er 0,88, men det er ikke så fullt langt unna. Og det vi også kan si i tillegg er at vi er 95% sikre på at den sanne p-en ligger nå mellom 81 og 94. Den ligger der imellom et sted med 95% sannsynlighet. Da oppsummerer vi denne videoen her, men vi har to begrep i det kapittelet her, kapittel 8. Estimatorer for parametrene som inngår i sannsynlighetsfordelingen. Og vi har konfidensintervall som sier noe om hvor sikker vi er på at den sanne parameteren er innenfor et intervall, men gitt signifikansnivå. Og det vi har sett på at den parameteren P da, i Bernoulli-fordelingen, den er da en god estimator, forslag til estimatorer her, er bare gjennomsnittet. Vi har sett på det med store N og regnet ut det asymptotiske konfidensintervallet. Og vi kan også, og det skal vi gjøre i en annen video, se på litt små N-er. Og da det vi kaller eksakt konfidensintervall. Det vi gjorde her var altså å se på det store tilfellet, altså med store N-er. Og da fant vi at konfidensintervallet for P lå gjennom med vår N lik 100, og det er stor da. Stor nok i hvert fall. Det er da 81 og mellom 81 og 94. Så det betyr at vi har da fått et estimat for den ukjente parameteren theta i Bernoulli-fordelingen. Og det er da en visualisering av konfidensintervallet er da gitt ved den figuren her, nemlig at den x-en her, nei, den p-en her da, sannsynligheten for vinningssannsynligheten, den er vi 95% sikre på ligger et sted inni det intervallet her.